hørte ikke noe av hva du sa. Katrine, var sikkert innmari smart. Jeg hørte nesten ikke hva jeg sa selv. Det koker her. Ja. Merete, hva syns du? Nei, det var helt fantastisk. Det å klare å få en koreografi fra å se litt sånn tillært og kunstig ut til å bli ekte og naturlig flyt, tar egentlig mange år for en danser. Du har holdt på med dans i 12 uker. Du kommer fra, hva heter det for noe, sånn snowboard-brett. Og er jo ikke vant til å ha beina løsreven fra hverandre. Sånn. Og det å se deg i fri dressur, sprudlende som en champagneflaske, var en fantastisk avslutning på denne finalen. Veldig, veldig bra! Ja. Nei, jeg vet ikke, jeg har ikke telt hvor mange, men det må jo være rekord på antall hopp og sprett og tjo og hei. Dette skal vi danse historie. Men fy fader, for en energi og for en glede til dans du har vist. Det er helt vidunderlig å se deg på dansegulvet nå. Virkelig, virkelig, virkelig fra hele mitt hjerte. Tusen takk for at du sa ja til det her. Det er så gøy, Helene. Hvordan var du på der? Det var så gøy. Og det, fra når jeg, meldte meg på halvpåsiden, da jeg sa ja, første dansen, det var ikke gøy. Men jeg håper jeg har vist at hardt arbeid. Yes. Det kan du være helt sikker på at du har vist. Og nå skal du få dine aller siste dommerpoeng. Vi kommer her. Trine Deli.